Så før du valgte å prøve elektrisk sykkel, hvordan reiste du til jobb? Enklest mulig måte, jeg kjørte bil, stort sett. Var det på en måte alltid det samme reisemåten, eller brukte du andre transportformer? Det hendte jeg gikk til båten, og så tok båten over. Det sånn, hvis været var fint, og jeg hadde ånden over meg. Hvor mange kilometer er reisetiden, eller reiseveien? Her det er om lag 4-5 kilometer til Kleppstø, og så det er om lag 1,5 kilometer på andre siden til jobben. Så 5-6 kilometer til sammen. Riktig. Skjedde det noen gang at du vurderte vanlig sykkel til jobb? Det skjedde at jeg vurderte det, men det ble aldri noe av. Det ble for svett når du kom fram, rett og slett. Og min jobb, hvis du skal på møte eller det skjer noe, så, eller noen dukker opp og skal spørre deg om noe, så kan du ikke komme fram svett på jobb. Det blir jo følelse som er... å sykle med elektrisk sykkel? Det er veldig greit. Du får litt ekstra trykk, og så akkurat nok til at du slipper å komme på jobb våt og svett, egentlig. Og kanskje faktisk
aller størst merker du forskjell hvis det regner ute. Hvis det litt vått ute, så blir du vanligvis både vått fra utsiden og innsiden når du sykler, men nå blir du ikke det, og den blir ikke vått i det hele tatt, fordi at du får ikke denne dobbeltvirkningen av fuktighet, så det faktisk veldig behagelig. Mm. Hva tenker du på en måte ting som viktig å huske på for en person som sykler med elektrosykkel, altså som kanskje aldri har syklet så mye før? Det viktigste er å følge trafikkreglene, egentlig, og være litt forsiktig, altså sånn at før man blir vant med veien og sånn. Heldigvis er det av og til sånn at det er små ujevnheter i veien og sånn som kan være litt ubehagelig eller litt vanskelig, og det må du passe på litt. Og så selvfølgelig overganger og den typen du skal krysse trafikk. Ja. Hva tror du på en måte vil være den største utfordringen fra folk som går fra bil til elektrosykkel? Jeg tror den største utfordringen er å tenke seg at den skal gjøre det i det hele tatt. For det er veldig behagelig å sitte seg i bil om morgenen og kjøre gårde, sette på musikken og radioen og susa gårde. Men så står det jo bom fast da, etter hvert. Og det er etter hvert ganske frustrerende, egentlig, å bare stå der og vente på at køen skal bevege seg, enten nå på Askebroen, på Sotrabroen, eller her inn i sentrum. Så jeg tror det jeg vil si det er at det er en utrolig behagelig måte å starte dagen på. Litt frisk luft og litt bevegelse, så begynner hjernen å fungere litt før enn ellers hadde gjort også. Og det merker jeg i hvert fall, at det er en fordel, for du får en mye bedre start på dagen, rett og slett. Har du en oppfordring til folk som sitter i bil og egentlig synes det er greit å sitte der? Ja, altså hvis du virkelig liker å sitte i bilen og stå i ro med bilen din, så er det greit, da har ikke noe å gi. Men hvis du føler at det er litt irriterende av og til, hvis du føler at trafikkbildet begynner å bli veldig uoversiktlig etter hvert i deler av området vårt, så ta og forsøk. Hvis du føler at det blir for lite trening, så skru av den elektromotoren, og de dagene hvor du trenger litt ekstra fart, skru den på. Men det er en fantastisk måte å reise til og fra jobb på, det kan jeg i hvert fall garantere. Mm. Er det en annen person du kan tenke deg å utfordre til å prøve en tur med elektrisk sykkel? Du kan ikke huske på at du ikke tenker som syklist? Ja, jeg tror kanskje byrådslederen i Bergen. Hun bor i en avstand fra sentrum, hvor det hadde vært veldig praktisk med sykkel, egentlig. Mm. Så ja, utfordringen går videre der. Takk skal du ha.